Ja, så da skal vi litt videre med estimering her. Vi starter rett på notat 3 nå, så det er litt grann I slutten av notat 2. Noe som kalles for lotterimodellen. Ja, vi lar det bare gå ut foreløpig. Dere kan gjerne kikke på det hvis dere vil, men det ikke noe sånn veldig viktig for oss. Det bare to sånne foreløpig. Så vi starter på notat 3. Som, her står det hypotesetesting, men det litt grann først om små utvalg. Og estimere en forventningsverdi, altså en my-parameter. Ja, så da dette her, konfidensintervall for my med små utvalg. Og små utvalg, det betyr da I statistikk som regel en mindre enn. Altså utvalget mindre enn 30. Og så får vi se hvor langt vi kommer med dette hypotesetestingsmaterialet her. Dette må vi ta veldig grundig, for det helt sånn superfundamentalt I videre statistikk. Så hvis vi bare minner om hva vi holdt på med. Vi tegner opp for gode gamle figur, en stor populasjon og et utvalg av størrelse n. Og så sa vi at ok, jeg vil estimere parameter my her sånn, basert på gjennomsnittet I utvalget og standardavvik I utvalget. Og da fant vi feilmarginer som så ut som z alfa halve ganger s delt på roten av n. Og alt det der var greit, bortsett fra at vi hadde en forutsetning om at n var mer enn 30, som gjorde at vi kunne bruke standard normalfordeling for dette uttrykket her sånn. Så det var det som var nøkkelresultatet, at det dyret der blir standard normalt fordelt med store utvalg. Og spørsmålet blir da, ok, hva skjer hvis n under 30? Og svaret da at vi kan ikke lenger bruke den gode, gamle standard normalt fordelingen. Vi må til med noe nytt som kalles for t-fordelinger. Så det det vi skal på en måte kikke litt på nå. Og så det en tilleggsantagelse. Når det små utvalg, så må vi anta at det vi kaller for enkeltvariable, x1, x2, xn, selv normalfordelte. Så hvis vi ser på den siste antagelsen her først, vi må forstå litt grann hva det betyr. Så da kan vi kanskje si det sånn at når vi setter opp dette her sånn, så har vi jo en mengde objekter her sånn. Så det kan være for eksempel, la oss si at det fra eksempel sist, det kan være laks I et anlegg. Et oppdrettsanlegg. Og så sier vi litt sånn forenklet at vi vil estimere parameter I populasjonen som snittvekt på disse laksene. Men det vi gjør da egentlig, litt mer formelt, det at vi sier... Ja, her objekt... Et eller annet objekt, en laks. Og til den laksen så hører det en stokastisk variabel som vekten. Det vekten på en valgt laks. Så vi kan godt nummereres her. Her en x1, x2, x3 og så videre. Så hver laks har på en måte en
vekt som vi kan regne som en tilfeldig variabel. Og når vi sier at vi skal estimere snittvekten, så er det jo egentlig den forventede verdien av den variabelen over hele populasjonen vi snakker om. Så en annen måte å tenke på det forventet x. Så når vi sier at vi skal anta at populasjonen har en normalfordeling, så er det egentlig disse variablene her vi snakker om. Så vi må anta at det vi måler her sånn faktisk er noenlunde normalfordelt. Så hvis n er mindre enn 30, da må vi anta x selv normalfordelt. Og ja, det kan være mer eller mindre vanskelig å slå fast om det er en rimelig antakelse, så det er ikke helt enkelt. Noen ganger er det lett å si at det er helt umulig, men noen ganger kan det være ganske rimelig, men også kan det være tvilstilfeller. Så hvis vi skal bli litt mer avanserte, så går det an å bruke noe. Jeg tror ikke Excel har den muligheten, men det går an å sjekke den antakelsen. Basert da på det utvalget du har her sånn. Men foreløpig så må vi bare ta det som en gitt antakelse. Så i utgangspunktet så kan den sannsynlighetsfordelingen til hver x her sånn være hva som helst. Men for å bruke den metoden vi skal frem til nå så må vi ha normalfordelt. Så jeg tror det er et eksempel her. På noe som overhovedet ikke kan være normalfordelt. Så ja, hvis vi ser på norske boligmeglere for eksempel som aktive, og så lar du parameteren være gjennomsnittlig antall fullførte salg per uke. Så vil du da ha meglere her sånn, og de har typisk ingen eller ett eller to salg eller noe sånt per uke. Det er i hvert fall en heltalsvariabel, og den har sjelden veldig høye verdi. Så det er helt utenkelig at det kan passe å bruke en normalfordeling på den grunnleggende x-en der. Så det betyr at vi, for det tilfellet her sånn, så må vi nesten ha et utvalg med mer enn 30 for å komme i mål med estimeringen på mye. Hvis du da heller sier at my er, ja, la oss si, kanskje gjennomsnitt kvadratmeterpris på borettslag leiligheter i Molde, så blir objektene leiligheter som er solgt, og x-variabelen blir da kvadratmeterprisen i salget. Og det er typisk noe som ligger, ja, det ligger i hvert fall på en kontinuerlig skala, og det er ikke urimelig å tenke seg at det kan ligne litt på en normalfordeling. Et eller annet. Så vi kan i hvert fall ikke utelukke det i det tilfellet her. Så det betyr at i dette tilfellet så kanskje vi kan få pålitelige feilmarginer ut selv om vi bare har 20 observasjoner. Så det er det første vi må gjøre. Vi må basere oss på en sånn antakelse. Det andre vi må gjøre, det er at vi ikke lenger kan bruke akkurat standard normalfordeling. Så vi ser igjen på det samme oppsett her sånn. Lite utvalg nå. Antar nesten normale data. Og så ser vi på dette uttrykket her igjen. Men vi må gi opp å bruke standard normalfordeling på den. Så nå kaller vi ikke den for Z lenger. Z er gjerne reservert for standard normale variable. Vi finner et annet navn, vi kaller den for T. Det er det samme uttrykket, det er bare for å understreke at vi er i en situasjon hvor vi må bruke en annen fordeling.
Så vi skal se på T-fordeling. Og det en hel familie av fordelinger da, så for hver heltall K oppover, så finnes det en spesiell T-fordeling. Og den K-en der, den kaller vi ofte for antall frihetsgrader. Ofte DF, fordi det heter degrees of freedom på engelsk. Så det noen bilder i boka, tror jeg. Jeg fikk ikke lagt inn noen figurer i sin notaten her, men vi kan se litt på rett og slett Wikipedia. Hvis du søker på T-distribution, for eksempel, i distribution betyr jo fordeling på engelsk. Vi må gå på det som heter Students T-distribution. Så ser dere her noen figurer. Her står det alt mulig om disse fordelingene, og ganske mye mer enn dere sikkert har lyst til å vite. Det dere kommer til å trenge er bare å vite litt grann hvordan dere skal slå opp i noen tabeller her, men vi kan se litt på hvordan de ser ut. Så den svarte kurven her sånn, det tilsvarer en standard normalfordeling. Den blå her, hvis dere ser den, det en T-fordeling med 5 frihetsgrader. Den lilla der med 2, og den gule der, det med 1. Så de ser alle ut som standard normalfordelinger, bare at de flyter litt mer ut jo lavere antall frihetsgrader de har. Så det blir litt mer sannsynlighet utover her sånn enn i forhold til en standard normal. Jeg vet ikke om det var noen flere interessante bilder her, skal vi se. Ja, dette viser bare det samme. Her det den blå her sånn er standard normal. Den røde T-fordeling med 1 frihetsgrad. Her den røde og grønn som 1 og 2 frihetsgrader og så videre. Og her den blå normalfordeling, og så det alle de T-fordelingene med de 30 første frihetsgradene. Og så legger du merke til her kanskje at når du kommer opp til 30, du tar den grønne kurven her, som ligger tettest opp til standard normal, så ser du at den omtrent identisk lik. Og det grunnen til at nettopp dette her ofte slår inn i statistikk, da, at vi fra og med 30 så går vi over til å bruke standard normalfordeling. For da det ikke lenger noen stor forskjell på T-fordeling og normalfordeling. Så det står litt mer detaljert om dette i boka, men dere finner også ting på nettet, hvis dere vil se figurer og sånt. Ja. Litt grann notasjon, egentlig. Denne bokstaven her, det ser ut som en V. Det egentlig en gresk bokstav som heter ny, men la oss bare kalle V. Så den har V frihetsgrader, hvor V 1, 2, 3 eller noe sånt. Så skriver vi enten T eller T, D, F, like V. Bare for å presisere hvilken sannsynlighetsfordeling vi har. Og så tegner vi, når vi tegner dette her sånn, så ser vi aldri noen forskjell egentlig. En T-fordeling, den ser sånn ut, akkurat som en normal fordeling. Den senter i null. Og så har den det vi kaller for TA.
som definert akkurat på samme måte som normalfordeling, så det kutter av sannsynlighet A på oversiden her sånn. For eksempel 0,0 5. Og siden det nå forskjellige t-fordelinger for hver mulig valg av frihetsgrader, så setter vi ofte på en sånn... Ikke sant? For Z så finnes det bare en standard normalfordeling, så vi skriver bare Z A eller Z alfa halv eller sånn. Her hender det at vi må spesifisere ikke bare at det en t-fordeling, men exakt hvilken da. Så T7 0,05. Det det tallet som kutter av 0,05 i en t-fordeling med 7 frihetsgrader. Så ja, vi kan rett og slett se, tror jeg, før vi... Ja, la oss gjøre det først. I boka så det en helt grei sånn tabell. Nå har jeg her et eller annet sted. T-fraktil heter den. Det tabell 8 i boka. Den kan det hende at dere får bruk for noen ganger. Da står det oppe på toppen her, så står det A. Det da den sannsynligheten som skal kuttes her sånn. Og så står det nedover ny eller V, eller hva skal den V? Så det 1, 2, 3 og så videre. Det også frihetsgradene som står nedover her sånn. Så hvis jeg skal finne for eksempel T, 20 frihetsgrader og 0,0025. Så må jeg finne 0,0025 der oppe, og så 20 her. Og da finner jeg 2,08, cirka 2,09. 2,086. La oss finne samme for 30. Ja, det den der. 2,042. Og så kan vi gå nedover hvis vi går til... Her begynner det å bli høye frihetsgrader, 50, 60, 80, 100. Da ser du at den T100025, den 1,98 cirka. Husk at for standard normal, så den lik 1,96. Så du ser at disse her blir likere og likere det du får for en standard normal, jo høyere antall frihetsgrader du har. Fordi at fordelingene blir mer og mer lik normalfordelingen. Så her nede står det bare en strek, men det betyr at når du går liksom til 200, 300, 400 frihetsgrader, så kan du til slutt jobbe med normalfordelingen. Så jeg regner med at det går greit å finne ut av tabellen her sånn. Vi skal også se på noen eksempler. Så da kan vi... Bare ta det hovedresultatet. Vi skal jo egentlig fram til et konfidensintervall her, sånn, for my. Konfidensintervall for my. Så da starter du med, ok, vi har et lite utvalg, men... Da så vi at...
den skapelsen her blir en t-fordelt variabel nå. Og den vil ha frihetsgrader lik n minus 1, hvor n er utvalgsstørrelsen. Så hvis utvalget er 20, så må vi ha 19 frihetsgrader, for eksempel. Det er n er utvalgsstørrelsen. Ok. Så da tegner jeg bare en eller annen t-fordeling her sånn, passelig, symmetrisk, fin sak. Og så vet vi da at, ok, hvis jeg nå tar et lite tall alfa, så må x strek minus my, delt på s over n, den må ligge mellom t alfa halve og minus t alfa halve. Med sannsynlighet 1 minus alfa. Det er akkurat samme idé som jeg gjorde for normalfordelingen. Hvis alfa et lite tall, her en t-fordeling. Hvordan kan jeg kutte av 1 minus alfa her sånn? La oss si at det er 0,95 eller 0,99. Jo, da må jeg sette av alfa halve i de to sidene her sånn. Og da må per definisjon dette bli det som jeg da vil kalle t-alfa halve. Så siden den brøken her er t-fordelt, så må den ligge mellom de grensene med den sannsynligheten. Og da er det bare den akkurat samme regningen som før, ut fra brøken her og disse to ulikhetene. Massere litt på det, og så får du en ulikhet som klemmer my mellom to grenser. Og da har vi konfidensintervallet. Så jeg tar ikke den regningen nå, men det blir akkurat som vi gjorde forrige uke. Så du ser at det blir identisk det samme. Bortsett fra at vi erstatter z-alfa-halve med disse t-fraktilene, som det heter da. Så feilmargin blir, eller, ja, vi trenger egentlig ikke å skrive det opp, det står her. Vi må se på n minus 1 frihetsgrader, og så ta t-alfa-halve. Så da håper jeg kanskje at det er et ja, her kommer det et eksempel. Så det vil se noen gang kanskje at man skriver et z-intervall. Hvis man bruker den der z-alfa-halve versjonen, det vil si for litt stor utvalg, og så kaller man det for et t-intervall. Der man bruker t-alfa-halve. Så la oss se på et eksempel, det klarer ofte opp en del. Dette her er et annet eksempel fra det første notatet. Det er disse Rimeca dagligvarekjeden som holdt på i Sverige, og som gjerne ville etablere seg i Norge, men de ville da estimere sine driftsmarginer på disse to forskjellige typene butikker, så de små Rimeca Mysi-butikkene og de store supermarkedene Rimeca Maxi. Så her har vi da altså et utvalg av for eksempel 57 sånne Mysi-butikker. Her er observert driftsmargin i snitt 5,4 og standardavvik
2,2 og 1 lik 57. Det for mysig da. Mysig. Og for maxi så snitt driftsmargin 3,3. Standard og vik 2,5 og 1 lik 15 bare. Så spørsmålet her da også å finne 95% konfidensintervall for my kalt for mysig og my maxi kanskje. Så vi tenker oss at disse utvalgene representative for de to typene butikker, og da burde vi kunne estimere den virkelige gjennomsnittlige driftsmarginen i den type butikker med utvalget her. Så da starter vi med det som blir litt nytt. Vi tar der maxi-butikkene først. Her utvalget av størrelse 15, så vi kan ikke bruke normal versjonen. Vi må bruke feilmargin til n minus 1, så det blir da 14, og så alfa halve blir 0,025. Så klart, siden vi skal ha 95% konfidensintervall, så må alfa bli 0,05. Dermed dette alfa halve. Så la oss se på tabellen bare for å være sikre på at vi enige om hvor vi finner det tallet her sånn. Her tabellen. Vi skal ha 0,025. Og så 14 frihetsgrader. Så da det den der. 2,145. Har vi tall fra undersøkelsen da, det var altså x-3,3 og s-2,5. Så da får vi, grensene blir da x-3 pluss minus den, og så s over roten av n. Så det blir 3,3 pluss minus 2,145 ganger s, som var 2,5. Det på roten av 14. Og da, ja, jeg pleier, når jeg regner konfidensintervall, så vet jeg at jeg får to svar, så jeg pleier å lage en sånn parentes, og så skriver jeg nedre og øvre grense her, sånn. Det blir 1,92 og 4,86. Så sånn røffelig et sted fra 2% til 4,5 og litt i driftsmargin er det vi kan gjette på da for disse maxi-butikkene. Ja. Nå kan man sammenligne dette intervallet med hva som ville skjedd hvis jeg hadde brukt en normal tilnærmelse her nå. Det eneste forskjellen da var jo at jeg ville ha 1,96 som denne faktoren her sånn. Så bredden på intervallet blir litt større. Vi må ha litt større feilmarginer når vi har små utvalg. Det på en måte resultatet her sånn. Og så kan vi se bare forholdet mellom de to. Differansen her, det da cirka 0,20. Og den cirka 2. Så det blir cirka 10% feil da, hvis vi bruker den i stedet for
den. Ja, så tankegangen at differansen delt på den marginen der, sånn, det blir cirka 0, ja. 1. 0,10. Ja. Så derfor en cirka 10% feil. Det er litt sånn meta her, det er sånn feil i feilmargin, men ja. Ok, de andre butikkene, det er da Mysig butikkene. Her er vi litt tryggere. Vi har en lik 57, så det er et type stort utvalg. Det betyr at vi står litt fritt egentlig om vi vil bruke T-intervall eller Z-intervall. Hvis vi bruker et T-intervall, så skal vi ha... Ja. Denne her fraktilen, ganske nær 2,0. 55... Ja. Vi skulle egentlig ha 56 frihetsgrader, men tabellen er ikke så detaljert, så vi finner en med 55 frihetsgrader, som er veldig nær. Den er da cirka 2 blank. Og intervallet blir da 5,4 pluss minus 2 ganger standardavvik delt på roten av n. Så det blir... Dette var fra Maxi. Da blir Mysi. Og intervall fra... 482 til 598. Så det er vårt intervallestimat på driftsmarginen for Mysi-butikker. Ja. Her ser du at forskjellen på å bruke normaltilnærmelse er mye mindre. Det er bare 0,04 i forskjell fra den her til 1,96, som ville vært for normalfordeling. Så da blir det bare 2% avvik i de der to, så da sier vi at begge er akseptable tilnærmere. Og her har vi et stort utvalg, så vi trenger ikke å bry oss om den antakelsen om at utgangsdata er normalfordelt selv. Vi går litt videre med det eksempelet her. Dette her har egentlig ikke så mye med T-fordelinger og sånt å gjøre direkte, men det har noe med det som ble nevnt i det opprinnelige eksempelet. Vi snakket om et par sånne anslag her. Vi tenkte oss i det eksempelet at vi kanskje ville etablere den her Rimeca Mysi-kjeden i Norge da, og bruke disse svenske anslagene på å lage noen slags prognoser på hvordan dette kunne gå. Og da kan man være veldig sånn reservert og sette opp et 99% worst case anslag for eksempel gjennomsnittlig driftsmargin i en Rimeca Mysi-butikk. Eller i hele gruppen av butikker. Så da... tenker vi oss egentlig at vi skal ha, ok, null er her. Og så har vi... X-strek, det er jo et estimat på my, men vi vil ha et nedre anslag, sånn at vi tror at my er større enn, hva skal vi kalle den for noe? Jeg liker å kalle det L, det er for lower.
Og skal for low. Med 99% sikkerhet. Så vi tenker oss, hvordan kan dette her verst tenkelig gå nærmest? Hvis disse dataene er representative for det vi vil etablere. Så hvis vi vil ha en nedre grense, sånn at myen selv er over der med 99% sikkerhet, så virker det naturlig å ta... low her, og så har vi en eller annen high her. Så hvis vi setter 98% på den, 98% konfidensintervall, da får du 1% risiko for å komme under, og 1% mulighet for å komme over. Men den nedre grensen der sånn, den bør da dekke 99% sikkerhet på en måte. Så hvis jeg tar den nedre grensen i et 98% konfidensintervall, så er det et bra estimat på min lower limit her sånn. Da kan vi regne litt på det. Vi fant med 99%, fant vi 482, men den blir nå nesten lik. Det blir 480 hvis vi går for 98%. Hvis jeg har regnet riktig her. Så ja, her står 480. Så det bildet her er egentlig ikke helt riktig i forhold til hvor nullen ligger da. Vi er egentlig mye lenger unna null enn det ser ut for på bildet her. Ja. Du ser at intervallet her går cirka fra 480 til 6. Så det blir mer av noe sånt. Og så en null ned på her sånn. Så det betyr at vi er for gjennomsnitts... driftsmargin i hele bunchen av butikker, så er vi veldig trygge på at det kommer til å gå bra. Med 480 her sånn. En annen ting er for en individuell butikk. Hvor galt kan det gå for hvis jeg bare plukker ut én bestemt butikk? Jo. Her tenker jeg om driftsmargin i en enkelt tilfeldig butikk. Da må vi gjøre litt antagelse for å kunne regne på det. Da må dere huske på at vi ser på en hel gruppe av butikker. Og så har vi estimert my med x strek som var 4 eller skal vi se, her står den 5,4 ja. Og vi har et standardavvik her sånn, som vi må estimere med S, som er 2,2. Så for en enkelt butikk, så må vi tenke oss at X-variabelen, som er driftsmargin, den kan være kanskje normalfordelt, men den må ha dette som tilnærmet forventet verdi, og dette som standardavvik. Så da får vi en mye større variabilitet når vi bare ser på én butikk, selvfølgelig. Så ja, nå begynner det å bli mye rart på tavla her. La oss ta ut dette. Så sier vi at driftsmargin x, den er nær normalfordelt. Og at bare regnes som om my var 5,5, sigma var 2,2.
Hva vil du da få som 99% worst case? Det er mye der, og så vil du ha en grense her. Sånn at 99% sannsynlighet ligger over den. Ja, da det blir en regning tilsvarende vi har gjort før med litt standardisering og sånt, så ser du at C må bli my minus denne. Nå har jeg skrevet noe feil i notatet der, tror jeg. Det skal være Z001 ganger sigma. Og så har jeg bare satt inn de, ja, de estimerte verdiene her. Da. Så du kommer ned på ca. 0,28. Så det ser fortsatt ut veldig trygt dette her. Sånn. Det ser ut som at selv 99% worst case, så er vi litt grann over null på driftsmargin. Okay. Se hvor det er vanskelig å skjønne den siste tingen her. Ja. Vi kan ta opp dette her igjen litt senere. Det er på en måte snakk om å lage en prognose på hva som skjer i en enkelt butikk. Da. Og da må jeg ta utgangspunkt i at jeg har estimert forventet verdi og standardavvik. For, dette er jo estimater som gjelder på en måte for enkeltbutikker. Så hvis jeg tar utgangspunkt i det, og så ser hva som da kan skje, så kan jeg regne meg frem til sånne worst case ting. Så ideen er bare at variabiliteten blir mye større når du bare ser på en enkelt butikk, enn om du ser på hva skjer i en hel stor gruppe i gjennomsnittet. Ja. Vi tar opp det der senere igjen, og så må vi bare avslutte her nå, for nå er klokka 12 og vel så det. Så da tror jeg vi ikke, ja. Vi kan bare oppsummere akkurat det vi, som var det viktigste her da. Det var rett og slett estimering med små utvalg for my. Det er to forskjeller fra normal situasjon. Vi må anta at disse enkelte variablene er normale. Og så må vi bruke denne nye t-fordelingen her sånn. Med n minus 1 frihetsgrader for å beregne feilmarginer. Så da får vi starte opp det som blir hypotesetesting for å starte neste onsdag.